kjenner fra hennes spedeste barndom. Ai, ai, det er barnerom, altså. Jeg har den store ære av å vanke i hennes fars hus. Jaså, hos gamle Gunnarsen. Gunnarsen? Hennes far var høystadsessor Kruse. Kruse? Assessor Kruse, ja. Hva er det? Hvorfor ser du så rar ut, Ludvig? Det er altså ikke noen spanske fluer. Hva? Hør på fine. Jeg skal kysse til meg. Vil du være så vennlig å fortelle meg hvorfor du er behandlet for meg som på denne måten? Det er bare en kolossal misforståelse, Emma. Han trodde det var noen spanske fluer. Hva? Det er en bitte liten utskjærelse fra ungdommene. Lengte han det til deg, altså? Ludvig? Også med en flue? Her er Løberg. Der er den idioten igjen. Kan du ikke bare la meg være i fred? Det er min sønn de snakker om. Deres sønn? Ja, det gleder meg overalt å hilse på den unge mann. Men si meg, hvorfor kalte du meg for pappa? Jeg hadde egentlig tenkt å anholde deres datters hånd. Vil de gifte deg med min datter? Ja, mange takk. Ja, men du telegraferte jo... Men mamma, det var bare en misforståelse. Jeg mente frøken Løvberg. Ja, vær så snill. Ja, med største fornøyelse, mine barn. Så de sier ja, altså. Mange takk. Hallo, Dan Bergstrøm her. Hva kommer som sett fra i munnen med å komme inn, Marie? Hva, går du med på det? Ja, jeg kan jo ikke gjøre noe annet nå. Herr Klinke? Ja da, ta pikebarnet, bare forsyn du. Gud, særlig. Ikke altså. Ja, jeg kan jo ikke gjøre noe annet. Hvis du vil ha henne, så ta henne. Gled deg, pappa! Her!